Nei, altså ikke. Jeg får ikke. Nei, det går ikke. Du må ha ting som nei, du kan... Nei, det må jeg ha økse. Nei, det kan du glemme. Jeg får... Jo, ja. Nei. Herregud. Jeg får ikke av. Ja, jeg skal ta. Du må ta den forsiktig. Jeg kan bruke den. Det er den jeg leter etter for mange måneder. Tusen takk. Hunden. Ikke miste noe, jeg vil ha alt. Det er ikke lett å finne at det er ring. Du vet det. Jeg hørte det er 5000. Ja, det er. Ja. Tre som du kan finne igjen. Jeg vil ha små bit også. Hvis du kan ligge her nå igjen, de kan vokse mer på den samme sted. Mm. Det er parti. Nei, det er ikke det. Du tror det, men du tar feil. Jeg er helt sikker på. Jeg sa at dette har vært... Sånn. Mer? Nei, det er inne. Jeg tror det er noe som tatt her oppe, ser du? Der. Må ta alt. Pål, ค่ะ เอาไว้ให้มันโตกว่านี้ถ้ามีโอกาสจะได้มาเอาอีกค่ะden det er jo bark nei da, det er sånn sånn som er for bedre. Hvor er kniven til? Ja. Ja, det kan du gjøre. Det er jo litt... Jeg tenker sånn, hvis du tegner livsforsikring en dag, så er et par gitt så gittig sånn. Tony. Han ser den. Ja, da kan jeg få det på. Den er ingen kniv. Det har. Ja, men det kan vi passe. Dette er jo... Oi, det er ikke... Hæ?